Hallo! Velkommen til Åpen status-møte for eldrebrukere. I dag det 3. august. Jeg heter Kristine. Med meg i dag så har jeg Alf. Hei sånn! Og Truls. Hallo! Vi har vanlig agenda i dag. Vi starter med driftsforstyrrelser og funksjonelle feil. Ja. Ny uke, ny måned, nye muligheter. Mandag startet med et brak. Litt utfordringer hadde vi, av teknisk art. Og vi jobbet jo med å få løst opp i dette. Som vi meldte i driftsmeldingen, så endte jeg opp med en liten halvtime der vi måtte stenge for trafikk inn og ut av Elløb. I etterkant av det så fikk vi nøsta opp, og problemer ble løst. Så ja, litt utfordringer der mandag morgen. Utover det så har det vært quite all right. Ja, på kjente feil vi har ingen nye feil. Men når det gjelder feil som utbedret, så har vi to feil. De kom i deployen 19. juni. Og nå har vi fått verifisert dem og lagt dem over i feil som rettet også eksternt. Den første feilen, det at eksportering av CSV-fil med oversikt over egne målpunkter på eller på min side, det var da ikke tilgjengelig dersom sluttkunden hadde flere enn et målpunkt. Så den feilen utbedret, og nå fungerer altså eksportering av CSV-fil også for kunder med to eller flere målepunkter. Og den andre feilen som ble utbedret, det var dersom en sluttbruker hadde allerede ett eller flere målepunkt med en aktiv tredjepartstilgang, så fikk ikke sluttbrukeren lastet inn nye tredjepartsforspørsler. Så den skal også være utbedret nå. Som vanlig en liten status på grunnlag balanse og regninger. Som man var innom tidligere, vi har jo entret august, på siden foran dere så har vi status på det som per nå da ikke i balanse for resterende bruksdøgn i juli. Par stykker som på D pluss 7, og en for D pluss 6, henholdsvis for 27. og 28. Så ble det lagt tre stykker på dagens ordinære D pluss 5 for 29. Og så det et par stykker på de siste dagene i juli. Så føler jeg jo vi ja, hva skal man si, der man pleier å være. Fortsatt forhåpninger om at vi får ferdigstilt alle disse når vi da kjører D pluss 5 for 31. på fredag førstkommende. Da tror jeg vi kan gå videre. Dette er vel egentlig bare en repetisjon av forrige onsdag. Vi kjører gebyrfakturering på fredag, førstkommende. Og så minner vi jo nok en gang på avgiftsoppgjør, som er satt opp til å bli kjørt 15. august. Det vil jo være en kjøring som inkluderer alle endringer de siste to månedene, ettersom vi ikke kjørte i juli. Vi har jo våre sjekker på store endringer på måleverdier som blir distribuert ut, og så håper vi jo det gjøres tilsvarende arbeid der ute, sånn at vi da er best mulig rustet til denne kjøringen mandag med i halv uke. Over til aktuelle saker. Vi altså over i august, så da har vi igjen vanlig åpningstid på Elløp-telefonen. Og når det gjelder strukturdataendringer, så det ikke planlagt noen strukturdataendringer i Elløb kommende uke. Jep, to ord om planlagte endringer og nedetidsvinduer fremover. Det er jo egentlig ingen endringer vi planlegger for i nær fremtid. Første planlagte er jo første søndag i september, så vi planlegger for å ta en liten gjennomgang på innhold når det nærmer seg. Så da bare for å repetere, ikke planlagt nedetid førstkommende søndag, 7. august i produksjonsmiljøet. Og da er heller ikke planlagt noen nedetid i XRTS 2 kommende uke. Neste møte, som vanlig, onsdag om en uke, klokka 12:30.
Da vi allerede over på spørsmål og svar. Da kan dere, som dere vet, skrive i chatten eller stille oss et spørsmål muntlig. Ingen spørsmål i dag. Takk for dagens møte, og så høres vi igjen neste uke. Ha det bra!